Jeg synes ikke det noe kjekt, ikke med tanke på kommentarene, men altså, hva kan jeg si? Jeg er en gulfisk i elite og bolle, og de som bor her kjenner jo til meg. Lederen av dyrebeskyttelsen på Haugalandet, Elisabeth Ellingsen, blir hetsa og trua på nettet. En video publisert av TV Haugaland i 2018 har fått flere til å tro at hun er den UD-ansatte som på et hotell i Murmansk sa at hun hatet russere. Altså, jeg har fått noen messenger-meldinger som jeg har slettet og blokkert og meldt og alt det som er. Og de var jo drøye i innhold. Altså, det var, jeg kunne råtne i helvete, og jeg var jo hjernevaska og demonic og jeg vet ikke hva jeg ikke var. Jeg stusset jo litt på det, for jeg fikk det mens jeg var på ferie, så tenkte jeg det var noe meget. Altså, som regel så har det ofte noe med dyrebeskyttelsen. Ja, det er sjeldent jeg privat blir blandet opp i noe dårligt, for jeg er kjekk og snille. Så jeg tenkte det var noe veldig så surt det skulle være hvis du ikke liker dyr, eller om du skulle ha noe med det å gjøre. Jeg tenker og håper jo at lille meg i Haugalandet kan få lov å være i fred for sinte russere. Du er ikke redd? Jeg synes jo nå når jeg, altså det fikk de første meldingene, så tenkte jeg jo bare at det, altså jeg funderte ikke så veldig mye på det, men nå når du ser, viser meg mange, mange kommentarer, så synes det er jo ikke hyggelig å bli kalt stygge ting, altså, hva kan jeg si? Jeg håper det går over.